Da det en ny fantastisk dag her I Hemsedal. I dag skal vi på fjelltur opp til noe som heter Veslehorn. Jeg har fått med Kristine Titland, som også har flyttet hit på grunn av skikjøringa, men har blitt over sommeren. Der en veldig familievennlig topptur, som bruker cirka halvannen time opp. Vi kan ta fine pauser med vannet, vanvittig fin utsikt. Og en av mine favorittopper I Hemsedal, med utsikt til store deler av de nærmeste skifjellene som ligger rundt Hemsedal sentrum. Så dette her blir en fin dag I fjellet. Kommet opp på det som kalles kjæringskjeften, en ganske kul formasjon her I Hemsedal, og da fikk jeg en smart idé. Jeg skulle ta dere med på telttur. Hvorfor ikke sette opp et telt her? Det finnes garantert mye bedre plasser for familier og folk som kanskje ikke I veldig god fysisk form, som lett tilgjengelig, men I dag så tenkte jeg bare, det her kult, sette opp et telt her, vanvittig utsikt, men jeg kan ikke gå I søvne, da har jeg et problem, for jeg glemte å ta med fallskjermen. Creeps us. Det viktig med en kaffetår når man har gått langt og laget seg camp. Nei, så vi har jo finnet kanskje den fineste campplassen jeg har sittet på noen gang I Hemsedal, men jeg har heller aldri vært så redd å sitte på en camp. Så jeg vil jo ikke anbefale noen andre å campe her. Men det ganske kult, for her sitter vi og ser rett over til Lysja, som et veldig fint område for camping. Så har vi bak I fjellene der, så har vi Hydalen, som en av de fineste plassene I Hemsedal. Ikke minst Hemsedalsfjellet, hvis man vil gå litt. Så I Hemsedal, så det så mye man kan gjøre. Man kan campe lett fra en bil, eller man kan gå langt. Så noe av det viktigste som jeg tenker at man må ha kaffe, så må man ha mat når man på tur. Så det liksom viktig. Rigge camp, sette teltet, kose seg, ha litt sjokolade, og på tur så det kos, altså. Banansjokolade til dessert, og det ikke sånn som du kjøper I påsen. Det det originale. Au, au, se her da. Det godt. Når vi har fått I oss den luksusvarianten av en dessert på tur her sånn, så tror jeg man kan sove godt her I natt. Så lenge man ikke finner på gode søvne og sikkerhetsstæve ryker. For da tror jeg ikke vi tilbake I sivilisasjonen I morgen. Men jeg tror på at her kan man kose seg og ha noen fine drømmer om tusser og troll, og ikke minst haugafolket som går igjen her I fjellene. De kødder ikke med, har jeg lært av disse lokale hemsedøla. Så sier vi bare god natt og takk for oss.